Ja, Steffen, tilbake fra ferie. Hvordan er formen? Formen er bra, den. Har du fått trent? Ja, jeg har fått trent ganske bra. Det er god trening å ha til unga, vet du. I mai så var det mye snakk om at laget ble sliten, og flere av spillerne følte seg sliten. Det gikk ut over resultatene. Føler du at du har fått hentet deg inn litt igjen nå? Ja, men jeg tror ikke det var bare Rosenborg var sliten. Det var nok flesteparten av lagene i Tippeliga og mye kamper i mai, men det er jo artig med mye kamper også. Men du blir jo litt, sånn, du blir litt sliten av, spesielt når du klikker litt feil vei. Ja, men føler du at du er formen er tilbake, eller overskuddet er tilbake? Da? Ja, formen er fin. Den har vært bra hele året, så det har fått godt å få vært forvilt seg litt og kommet seg vekk litt fra fotballen, så du har fått tenkt litt på andre ting. Viktige kamper som kommer en gang, Køppen, Strømskotse, og så borte mot Viking, Molde. Hvor, det er rett på her nå? Ja, vi får starte med den første, og så tar vi den, og så tar vi nesten, og så tar vi det sånn etter hvert, det siste gang er slutt. Jo, men det starter nå, så blir det to kamper i uka igjen. Hvordan skal det gå? Nei, det gikk noe bra sist, så det skal være greit nå da. Vi hadde jo trøbbel med det i mai, og da resultatene begynte å duppe litt for oss. Nei, jeg tror nok at vi var litt uheldige. I fire kamper slapp ut til fire målsjanser, da fikk vi tre poeng. Det var Sivar sitt, og vi skapte bare den 25 selv, så det hadde ikke noe med kampen der, da, med at vi ikke skåret mål. Og var litt uheldige, mer enn noen andre. Spisskammeratene dine har hanglet litt. John har vært litt ut. Nå har han tilbake radar, også hanglet litt med ankelen sin. Hvor viktig det å få til dem tilbake frisk på topp? Nei, klart for oss. Det er jo viktig å ha alle spillere tilbake. Vi merket jo det i mai at det ble litt tynt når vi hadde en del skader. Så vi trenger alle sammen tilbake på bena igjen. Så vi får håpe at alle sammen er klare nå når vi starter på igjen. Treningskamp mot IFK Göteborg. Hva betyr det sånn rett etter ferien? Det betyr trening. Ikke noe mer? Nei, ikke for meg, nei, i hvert fall.